Vi får se om det här då. Ja, här får vi problem. Hvorfor da? Her er det bratt. Skal vi se. Bratt er noe mål. Er det logisk? Det er veldig langt ned der også. Hæ? Det er veldig langt ned her også. Ja, men du må se om det er en lang ned. Langt ned er det i hvert fall.